Så la oss få i gang festen! Hvor er kontrollen? Jeg har ikke sett fjernkontrollen. Jeg vet ikke. Aner ikke. Kjævde. Den er sikkert mellom sofaputene. Æsj. Har du sett kontrollen, Klisseper? Hei, sann! Da er du ubrukelig for oss! Stikk av, Klisseper! Stikk av! Nei, den er ikke her! Kontrollen! Den er ikke her! Hei, det går bra, Cyborg! Vi kan bare bruke knappene på TV-en! Knappene? Knappene! Du har rett! TV-en har alle mulige slags knapper og ting! Men jeg skjønner ikke. Det er for mange. Kan du roe deg? Kontrollen dukker opp etter hvert. Vi kan se på A-Team en annen gang. Dette dreier seg ikke om A-Team. Eller Carl og Co, eller Webster, eller Syv Søster, eller Lille Lørdag, eller Under Samme Tak, eller Magnum P.I., eller MacGyver, eller Steg for Steg, eller Slå på Ring, eller Asyl, eller Mot i Brøstet, eller Du Store Verden, eller Ti Tommeltotter, eller Night Rider, eller Airwolf, eller Fangene på Fortet. Cyborg, ta det med ro. Uten TV? Vet jeg ikke hvor jeg skal gjøre av meg. Det er bare TV, Cyborg. Bare TV? De beste øyeblikkene i livet mitt har jeg vært sittende foran den fyren der. Han lærte meg om livet. Han fikk meg til å le og fylte masse død tid. Oi, du høres litt ut som en gærning nå. Synes vi skal benytte muligheten til å ta en pause fra TV. Hva? Hvorfor skulle vi ha lyst til det? Fordi bekymrede foreldre lenge har ment at hjernen rotner av for mye TV. Vel, det er selvfølgelig bare tull. TV holder hjernen aktiv, frisk og sterk. Jeg vet ikke, kompis. Hvis foreldre har sagt det, da må det være sant. Så i stedet for å se på TV, skal vi bruke tiden på å være sammen med hverandre. Ja! Uten TV legger man virkelig merke til hvor langt hvert eneste sekund er. Dere? Hvor mange flere av disse er det før vi skal legge oss? Omtrent 32.000. Åh, jeg gjør ikke det her 32.000 ganger til. Ja vel, vi trenger en aktivitet til å fylle tiden. La oss prøve en meningsfull samtale. Hvordan samtalerer man meningsfullt, kompis? Vi bare uttrykker våre tanker og følelser med ord. Følelser, ja, ok. Flott, jeg begynner. God ettermiddag. Disse er en fin dag for ting. Hei, jeg er en person. Jeg vet når jeg gjør ting. En gang så jeg... Kan dere huske ting? Så gøy da, vi... Eller hva? Ja. Jeg mener... Vi er nødt til å finne kontrollen og se på TV nå! Ikke få panikk, Titans! Vi må bare gjøre hva enn folk gjorde for å more seg før TV! Som en parade? Det har jeg hørt om. Dette er en parade! Det er bare folk som går! Og hvorfor beveger automobilen seg så sakte? Er det med vilje for å gjøre dette kjedelig igjen? Ikke fortell meg at det kommer flere korps! Det er bare korps etter korps etter korps! Oi, se som han spinner den staven! Ok, det var det. Mye!